Kvinnekamp. Historie om norske motstandskvinner. Av Kristin Haltledal. Forfatteren gir en bred dokumentasjon av norske kvinners motstandsarbeid under 2. verdenskrig. Her er sentrale motstandskvinner som Anne Marie Bleien, Sigrun Solberg, Dagmar Lahlum og Ingeborg Refling Hagen portrettert. Har litteraturliste og navneregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.